kommer vi i gang. Rolig start åtte quantum tile. Kjøres på flere hender. Det fem Ronja Brodda som prøver å komme seg forbi tre Vainona. Klarer det? Tittet med fem Ronja Brodda. Tre Vainona hengende på utsiden av to Hera BR. I lederryggen igjen Bellfire. Kjøres det til to Hera BR, tre Vainona. Begge vil til tett. Begge vil forbi fem Ronja Brodda. Begge kommer forbi Ronja Brodda. To Hera BR overlater til tre Vainona, som åpner 500 meter på 10,8. 8 Quantum Tile befinner seg tredje utvendig, setter fart etter 600 meter. Går også en Bellfire ut i dødens, men 8 Quantum Tile kommer til å komme seg forbi frem til 3 Vainona, som har dempet til 22 fart nå. Legger seg rolig til Christian Mamin først i annet spor. Femte utvendig der finner vi favoritten nummer 11. Here comes Gardenia. Med i fjerde utvendig 6 Salameda. Tredje utvendig blir det. Fjerde utvendig for 4 Ayla Vanilla. 15-1 er farten første 1000 meter. Til Vainona som har en par lengder tilbake til to Hera BR. På utsiden av denne 8 Quantum Tile. 11, here comes Gardenia. Må vel le på seg nå. Så kom 12 J.A.N. Bonanza via tredje sporet. Og da går toget ut i tredje spor. 6 Alameda får med seg 4 Ayla Vanilla med bak denne. 11, here comes Gardenia. 12 J.A.N. Bonanza bak der. Par lengde bak der. 1500 meter, 15,3. 3 Vainona har lengden til 8 Quantum Tile. 6 Alameda drar med seg 4 Ayla Vanilla som bak seg 11. Her kom Gardenia. Veldig langt frem 11. Her kom Gardenia. 3 Vainona, 8 Quantum Tile er på utsiden igjen. Bellfire forsøker. Her kommer 11. Her kom Gardenia. Hun kommer fort, men hun har langt frem. 3 Vainona. Lars Anvare Kolle ser oppløpet først. 8 Quantum Tile er så sterk på utsiden. Kobler grep 8 Quantum Tile på vei til seier. Hun er tilbake. 8 Quantum Tile.